Ja hebt kapot dit. O jasje en welkom in ons huis. Chabare. Ja. O heen ons welkom in neer. U daar is toch nog gestor. O weet hier ook meer dat je blijft voor je zoetje als ondek vast. Ja, mooi is hier. O weet hier is je zorg. Veel te vond nu. Kost weer hier, dat moet ik. Waar is de zede want er zo. Men Det är om det har stått i saken att det var samma sådana folk samma där i val kan man säga. Vi har som är ålder och tjejer för att det har varit ett djur av flowbud som kom den mars med en jar. Och det är ett spännande projekt. Det är ju så att vi har varit inte så i tävlaik. Hvis man skal ta oss om tävlaik så kan jeg bare si at jeg fra jeg kan vinne, så har jeg hatt i Sundsjø. Og jeg vokste opp i Leimi her, da var tøvnløyker og sanker. Det er godt man filosoferer og vet denne gang. Jeg husker mange om at det er alt som man har hørt og lært fra det man har valgt. Hvor større en tøtning det er. Og hvor større en tøtning det er at lære åttan er. Det var en sånn moderne tøyvende framfor at jeg må sikre pjøs å være utdannet, men det er så slett ikke sant. Særlig når man blir trusselig. Nå ser man hvor fantastisk det er det som man har lært så bare. Og jeg må si at det er at bare høyma, vi høyma noen her der, det er særlig at han andet i sangren som er på en måte, kan man si, alt rummet og i høyma noen som vi vokste opp i, og så er det vi samkomne her som vi kom, man lærer ikke at det er sundagsskolasansen her, at det er sansen her, han møter og så videre. Og så tar man for skolen, så åpner jeg en annen høymer med sansen. Og jeg mener så, vi gleder etter å ha Lovis og Herlo og sikker lærer her, så lærte jeg også om salmavers. Og at det er så før på sansen, jeg også har kommet til, kan man råta den, lytte, godspake, sæker til. Og man kunne nevnt en av rikve av Solomon som han var utdannet. Godtu og ljøse la skyna som gjørs. Og så gjør, så gjør. Så vi foreslås at vi herlof, herlof, lærte vi dette. Løyte i vår farge land. Gleim vi ikke minst av dette. Og estra i streimene, sånt av det i kylen på. Da var det der. Det var det gamle da var det, gudsfyr. Og så er særlig at det er best vi er høyme fyre med. Til å vese litt lyd. Høyme i og i bursdur bøyd i kjalt og sent vær negg på i vei. Møvur møyd om kløddu i krotta, kjørdu mer om i fyrsta krotta, gav meg trygg og inntil søyt, kæra fosterlande møyd. Hatta lærte jeg ikke herluft, jeg var lyd smånda, vi omgang vant alt. Det er fantastisk at det er lotta det. Nå, men du skal ikke bare filosofere meg om det. Men det er nemlig helt fantastisk, og en lyster som alltid er imponerende med, det er Hans Andreas Jorus. Og han sier alt som han skriver ut, og sin skole han lærte man at det er ekrypte ved Per-bøysene, eller Vatna-bøysene, Per og alle hund som har snær og alt det. Men før man ble og gjør så fyrt, så sier jeg, her er altså vidt, altså domotene, vi hadde det alltid vært i, dukker mye blå, Lytle Elsa, Hekra, Mamsvinne, og du kan nevnt deg hver fann av sannsyn som du er. Så det er ikke en kjallfylde til deg. Men, du tror meg så veldig mange år, da. Men, altså her, du føler at vi begynner med en sannsyn som Hans Andreas Jorås, som er i Batna-Rumen, sånn. Og Batna-Rumen er en halvserving. Det er alle som sitter inn i Roma Batna-Rumen. Altså, kongar ut i Babylon, liker så lengt fra Hjallafon, etla Vostrahøye, og kunne nevnt det ikke var sammen. Men ugest er Batnarum, er det øyeste, trutjus hans, for jeg har sett det alltid, da jeg bare lærer i Hoklafere, og en av tøyden er Morgonsong, og som vi har alltid, jeg vet det, at det er vokre året hos her. Vi får synge han først, og vi får begynne, hva? Ding, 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 ding. Hvor er vi bare? Ja, all right.
Ja. Tjofa.